Det er en stor, stor utfordring og et stort privilegium og en stor ære, og jeg føler meg ydmyk overfor anledningen. Og det er jo litt spesielt når ikke det er plass til gudstjenestetaleren på første rekke, da betyr det at det er fullt. Og det er også noe som man blir påminnet. Det er godt å være her, virkelig godt å være her, og jeg er veldig takknemlig til Daniel og Silvia for at de spurte meg om å komme her. Jeg er nødt til å bare si noen få ord angående det som skal skje i København. For vi har leid en sal som tar 1000 mennesker der, og ganske snart, rundt den tiden, når det er 500-årsjubileum for de 95 testene som ble hengt opp der i Wittenberg, så skal vi ha Volt og Fight på besøk der. Og vi er en relativt liten menighet, og det har vært mye strabasiøst rundt dette at vi valgte ham, men han har vunnet så mange mennesker for sannheten. Han har vunnet så mange mennesker inn i adventmenigheten, og det er en stor anledning for oss, men det er også en stor økonomisk byrde. Så hvis noen vil ha mer informasjon om den saken, så må dere kontakte Liss Buka. Opp med hånda, Liss. Kanskje du reiser helt så de ser hvordan du ser ut. Bare sånn et sekund. Sonja, hun er finansminister for prosjektet. Så, og dere er alle hjertelig velkommen. Hvis vi kunne få loadet opp noen busser, ville det vært fint. Ok, nå er det gjort. Jeg har tenkt på hva som er det mest spennende yrket som finnes i verden. Og jeg vet det nå. I dag ble det klart for meg. For jeg har jo ofte tenkt på det å være for eksempel helikopterfører. Og vi har en blant oss som heter Sven Arvid Gustavsen, og han har vært 300 timer opp i lufta. Og noen ganger har han hatt noen sånne nødlandinger, som har blitt vist på fjernsyn også. Og jeg spurte ham, Sven Arvid, si meg, hvis du er en yrkeshelikopterfører, er det så at du får sommerfugler i magen før du skal sette deg inn? Du kommer på jobb mandag morgen, og du skal kjøre noen folk fra et punkt til et annet. Er det så at når du har holdt på med dette her i 20-30 år, er det så at man har sommerfugler i magen før man hopper inn i helikopteret på mandag morgen? Hva tror dere svaret var? Opp med hånda dere som tror at de har sommerfugler i magen etter 30 år. Nei, Sven Arvid sa at nei, det forsvinner. Det er ikke der. Så spurte han, ja, hva med jagerflyver da? Nei, du blir rett med motoren. Det er akkurat samme som å sette seg inn i en Maserati, for eksempel. De første ukene selvfølgelig så er sommerfuglene der, men det blir også kjedelig. Så jeg vet noe, der er altså en ting til, og det er basehopping. Og det synes jeg er veldig spennende. Jeg har jo ikke selv hoppet. Du vet, de hopper ut fra et stup, og så er det 1000 meter ned, og noen har jo sånne spesielle vinger, så de kan seile i lange tider. Og man tror om de har sommerfugler i magen. Det har de helt sikkert. Men det mest spennende yrke i verden man kan ha, det er å være en predikant for Guds ord. For du vil ha sommerfugler i magen helt til du går i grava. Ja, du får den piffen. Og nå har jeg den. Og jeg har holdt på i 30 år i denne bransjen. Og det forsvinner ikke. Så jeg har funnet mitt yrke. Og det har du også, Daniel, og det har Kristoffer Kramp også. Så preis til Lord for det. Og jeg skal jo snakke om noe som er litt spesielt. Og det er ikke lett å tale til en adventistforsamling. For det er stor variasjon mellom de som sitter i forsamlingen. Du har gamle og du har unge, du har rike og du har fattige, du har progressive og du har konservative, og du har altså alle samfunnslag dekket i en slik forsamling. Og så skal man prøve å treffe spikeren midt på hodet. Og de som er mest hissige på at nå må vi ha noen voldsomme greier, hvis de får det de vil ha, så sitter der noen og surer. Det var forferdelige greier å høre på. Så det å behage en hel forsamling på 200-300 mennesker, det lover jeg dere. Det er nesten en umulighet. Så noen blir nok kanskje skuffet over det jeg skal si i dag. Men jeg håper at det kan være til hjelp for noen i alle fall. For vi skal nemlig gå rett på sak og gå tilbake til Jeroboam.
Og vi skal først ha en bønn. Og jeg vet det er trangt, men hvis du har anledning til det, og hvis din helse tillater det, så skal vi ned på knene og be. Kjære gode Gud i himmelen, vi takker og vi priser deg for denne stunden. Vi takker og priser deg mest av alt for Jesus Kristus og den hellige ånd som har arbeidet ivrig her iblant oss denne uken. Må du være nær oss nå i dette øyeblikket. Vi behøver ikke å be at du må velsigne dagen, for den har du velsignet. Den har du velsignet for mange tusen år siden. Og den velsignelsen, den står ved lag. Denne sabbaten også. Denne dagen er hellig, og denne anledningen er hellig. Må du derfor hjelpe oss så vi kan se ditt ord klart og tydelig, at vi kan se hva som er viktig og essensielt for oss i denne tid. Jeg takker og jeg priser deg for alt, og må du velsigne hver eneste sjel iblant oss, for jeg ber om det i Jesu Kristi dyrebare navn. Amen. Ja, vi skal tilbake til Gamle Testamentet, til Jeroboam, og du har sikkert hørt historien. Han var konge i den nordlige riket, i Israels rike, mens Rehoboam, han var konge i den sørlige delen, i Judariket. Og Rehoboam, han var sønn av Salomon. Rehoboam, han fikk et feilskjær i sin politiske ledelse nesten umiddelbart etter han tok over. For han ville gjerne ha hjelp med noen problemer. Og det var noen dype problemer i samfunnet. Og han ignorerte de eldste, og så hørte han bare på de unge. Og det gikk galt, og det måtte gå galt. Men det gikk enda verre med han som var sjef i nord, Jeroboam. For han utfordret Gud på en spesiell måte. Og vi kan lese om det i første kongebok, kapittel 12. For det var en slags konkurranse mellom Nordrike og Sørrike. Og det er jo forunderlig hva Gud måtte leve med i de dagene. For Israel skulle være en velduft for verden. Israel skulle spre denne jødiske religion. Israel skulle være senter i verden. Alle folk skulle reise gjennom Israel, når de reiste fra kontinent til kontinent. Og hvis vi ser på et satellittkart i dag, så ser du jo at Israel er det mest strategiske punktet i hele verden. Ikke sant? Det ligger midt imellom Europa, Asia og Afrika. Og i stedet for at Israel ble denne her kraftsentralen i verden, så endte de opp med å krige med hverandre og interne stridigheter og tilbe av Gud og all verdens ting. Og det kom så langt at Gud lenger ikke kunne leve med å ha de der konsentrert. Du vet, når du plasserer salt på, alt saltet på en potet, for vi skal ha salt i verden, når du har alt saltet på en potet, så smaker det bittert. Og det ble meget bittert i Israel. Og Gud var til slutt nødt til å sende Israels folk i eksil til Babylon. Men det begynte på mange måter her med Jeroboam. Og derfor skal vi lese sammen der fra vers 26 i kapittel 12. Og Jeroboam tenkte ved seg selv, riket kunne snart komme tilbake til Davids hus. Det er altså Sørrike, Judarike. Dersom dette folk drar opp for å bære frem offer i Herrens hus i Jerusalem, så vil deres hjerte igjen vende seg til deres herre Rehabeam, Judas konge, og så vil de drepe meg og vende tilbake til Judas konge Rehabeam. Og kongen holdt råd, og så gjorde han to gullkalver. Og han sa til folket, dere har nå lenge nok draget opp til Jerusalem, se her er dine guder, Israel, som førte deg opp fra Egyptens land. Og han stilte den ene opp i Betel, og den andre satte han i Dan. Og det var de to ytterpunktene i Nordrike. Dan helt øverst, Betel helt nederst.
Dette ble en årsak til synd. Folket gikk like til Dan for å trede frem for den ene av dem. Han bygget også hus på offerhaugene og gjorde hvem han ville av folket til prester, enda de ikke var av Levis barn. Og Jeroboam holdt en fest i den åttende måned på den femtende dag i måneden, i likhet med festen i Juda. Og han offret på alteret, således gjorde han i Betel. Han offret til kalvene som han hadde gjort, og han lot dem som han hadde gjort til prester ved offerhaugene gjøre tjeneste i Betel. Og han offret på det alter han hadde gjort i Betel, den femtende dag i den åttende måned, den måned som han hadde valgt efter sitt eget hode. Da holdt han en fest for Israels barn og offret på alteret og brente røkelse. Her må vi vel nesten ha en prototype på en pseudoreligion som utfordret og provoserte Gud til det ytterste. Og han vedvarte i dette opprøret. Og vi kan jo tenke oss at det er mange likheter mellom dette og det at sabbaten ble forandret, ble prøvd forandret, for du kan ikke forandre sabbaten, den er inngravert på stentavler. Men noen prøvde å forandre denne hviledagen fra den syvende dag til den første dag i uken. Det er veldig parallelt med det som står i denne historien her. For i Guds ord så står det at vi skal følge etter det bilde som har blitt vist oss. For oss i denne forsamling så er det bildet denne boken her, Bibelen, det er standard for tro og lære. Og for den tiden som Jeroboam kom fra, så var egentlig standarden de fem mosebøkene. Og i de fem mosebøkene så står det for eksempel i den andre mosebok, kapittel 25, og vers 9, tabernaklet og alt som dertil hører, skal dere i alle måter gjøre efter det bildet jeg vil vise deg. Så det betyr at vi kan ikke gå våre egne veier når vi skal gjøre noe i Guds verk. Vi skal følge prototypen, vi skal følge modellen. Antitypen må følge typen. Så det er ingen slinger i valsen her. Og Gud, han er en nøyeregnende Gud. Gud har gitt sine befalinger, står det i Salme 119, vers 4. Fordi vi skal holde dem nøye. Det å holde ting nøye, det er åpenbart veldig viktig for Gud. Og Jeroboam utfordret Gud, slik som vi i dag også ofte utfordrer Gud. Noen ganger gjør vi det uvitende, og andre ganger så gjør vi det med løftet hånd. Og det er da det er spesielt alvorlig. For Gud kan bære over med lite kunnskap hos folk. Men det med et bevisst opprør imot ham, det kan han ikke leve med. Det er noe forunderlig som skjer i det neste kapittelet, i det 13. kapittelet. Og hvis jeg skulle lese alle disse tekstene, så ville vi aldri bli ferdige i dag. For der kommer nemlig en profet mens Jeroboam holder på der og styrer til med denne her falske gudstjenesten. Alt var falskt rundt gudstjenesten. Så vi kan jo egentlig kalle det for avgudstjenesten. For i dag så er det to typer tjenester. Også i dag. Det er avgudstjeneste, og så er det gudstjeneste. Og her kommer der en altså, en som er kalt til profet. Så kommer han for å refse Jeroboam. Og det er jo en mann som vi må se opp til. For han kommer veldig modig, denne profeten, i kapittel 13. Og så refser han det som skjer. Og så sier Jeroboam at ta og fang den mannen, strekker ut hånden, og så visner hånden. Helt sånn mirakuløst. Altså det er jo de klassiske tegnene på at her har vi en som er ledet av Gud. En som er høyt oppe i det åndelige hierarkiet. En modig mann. Men når du leser historien, så vil du se at det er en tvist her. For denne mannen har fått beskjed, som det står i vers 9, kapittel 13, vers 9. For dette bud fikk jeg av Herren. Du skal hverken ete brød eller drikke vann, og du skal ikke vende tilbake den vei du gikk.
Så når han refset Jeroboam, og Jeroboam fikk sin hånd leget mirakuløst, så Jeroboam syntes veldig godt om det, så Jeroboam sa, kom og spis med meg. Men Gud hadde sagt til den profeten at han fikk ikke lov til det. Så profeten var veldig lydig. Han gikk hjem, ikke den samme veien. Men så er det en profet i den byen til Jeroboam, som ser ut til å være en virkelig profet. Men samtidig så er det også noe suspekt med ham. For det står der i vers 18, jeg, beskjeden som ble gitt til denne profeten som refset Jeroboam, som nå var på vei hjem, så står det her i vers 18. Da sa han til ham, og det ble sendt, denne beskjeden ble sendt til denne profeten, jeg er også en profet, like som du. Og en engel har talt et ord til meg fra Herren, og sagt, få ham med deg tilbake til ditt hus, så han kan få seg mat og drikke, men han sa det, løy han for ham. Så det er en veldig interessant historie her. Her er det en profet som prøver å lure denne profeten som nettopp har refset den mektige konge til å bryte Guds bud. For han sier, Gud har vist meg noe annet. Gud har vist meg at du kan komme. Og så er spørsmålet, hvem skal du følge? Skal du følge den første stemmen som sa, som var Guds stemme, at du får ikke lov til å spise i den byen, du får ikke lov til å dra den samme veien tilbake fra den byen, eller skal du høre den neste stemmen? Og vet du noe? Denne profeten valgte å høre den neste stemmen. Ikke Guds ord, men noe som kom via en annen som hevdet at han hadde vært i kontakt med Gud. Og det er en stor lærdom for Guds folk her. I denne saken så kan vi se hvordan Gud opererer, men dette er en ytterst ekstrem sak. Men hvis den kan tillates på det ekstreme nivået her, så kan den også tillates på et mindre ekstremt nivå, med meg og deg i dagliglivet. Denne profeten, da han var ulydig mot det ordet som kom, eller det ordet som han først fikk, så blir han drept, han blir spist av løver, og han dør, og sannsynligvis går han, om han blir frelst eller ikke frelst, det er opp til Gud å bestemme, men han gjorde noe som Gud ikke likte, selv om han var opphøyd som en profet. Det minner meg på at Gud tester oss. For mange år siden, da jeg var en ung mann på 18-19 år, så jobbet jeg som sjåfør på Ringøen. Og dere sørlendinger, dere vet om Ringøen. Det var en gammel kjøttfirma, og jeg kjørte en lastebil på 6998 kilo, akkurat under grensen for tung lastebil, og jeg kjørte den rundt og kjørte kyllinger her og der på hele Sørlandskysten. Og en dag jeg kom ofte sent hjem, og da hadde forretningene stengt. Nå om dagene, vet du, så har bensinstasjonen ropet til klokka 10 og 11 og hele natten noen gang, men den gang så var det 5, 6, 7. Det var vanskelig å få noe å spise, og en gang så hadde jeg vært ute og kjørt kyllinger fra sted til sted. La meg ta noe vann. Ja, og så kom jeg tilbake og parkerte bilen som jeg alltid pleide å parkere den, og så jeg når jeg kikket etter, så jeg at det var en deilig kylling tilbake. Den lå sånn ensom og forlatt der, i et av fryserommene. Jeg hadde lyst på den, kan du tro? Så tenkte jeg, nei, jeg tar den ikke. Jeg tar den ikke. Og det gjorde jeg ikke. Jeg gikk heller sulten hjem, og gikk i seng sulten. Neste dag, jeg kom på jobben, jeg hadde jobbet der en måned. Neste gang, så sa sjefen til meg, gratulerer Jørgensen, du bestod prøven. De hadde plantet den kyllingen der for å teste om de kunne stole på Kenneth Jørgensen. Og det viser seg at de kunne stole på Kenneth Jørgensen. Tror du Gud også kan komme til å operere på det viset noen ganger? For å teste oss? Begynte ikke livene på denne planeten, begynte det ikke med en test? Det begynte med Adam og Eva. Tror du at verdenshistorien kommer til å avslutte med en test også? Ja, det er det Bibelen sier. Det er i aller høyeste grad det Bibelen sier.
Denne fortellingen forteller oss også viktigheten av sola skriptura. Skal vi se, vi setter den. Den forteller oss viktigheten av sola skriptura. Når Gud har sagt noe i sitt ord, så skal ikke vi begynne å høre på hva andre sier som er i strid med det som Gud først har sagt. Ja. Det sola skriptura på en genial måte. Ja. Sola skriptura betyr at det er Bibelen og Bibelen alene som er fundamentet for vår tro. Så jeg kom til å si noe som var litt på kanten når jeg holdt et møte et sted. Og du vet, når du snakker i en time eller to, så kan man komme i fare for å si ting som... Ja. Så kan man komme i fare for å si ting som kan bli misoppfattet. For jeg sa nemlig at vi har jo de kristne som tror på Bibelen, og de såkalte kristne som ikke tror på Bibelen. Men når jeg tenker over det, jeg føler ikke det er galt å si det. Føler dere det er galt å si det? Jeg synes ikke det. For det er Bibelen som er fundamentet for vår tro. Det mest berømte verset i Bibelen sier, for så høyt har Gud elsket verden, at han gav sin sønn den enebårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Hva er betingelsen for å få evig liv? Tro på Jesus. Og Jesus er Guds ord. Det står hans navn er Guds ord i Åpenbaringen 19. Ja. Så det å tro på Guds ord, sola skriptura, det er veldig vesentlig for vår kristne vandring. Det øyeblikket vi begynner å tvile på Guds ord, det øyeblikket begynner vi å tvile på Gud. For det er Gud som har inspirert Guds ord. Og derfor blir Bibelen det vesentligste for oss i våre kristne liv. Derfor må vi holde oss vekk fra å bli en del av menigheter som ikke tror på Guds ord. Vi må søke de menigheter som tror på Guds ord. Det er slik det vil avslutte i denne verden. Du vet, dette frafallet i gamle Israel, det bare vedvarte og vedvarte og vedvarte. Og det var et dypere og et dypere frafall. Og så kommer det til et klimaks på en måte. Og det finner du i 1. Kongebok, kapittel 16. For der er det snakk om Akan og Jezabel. Og du har hørt om Akan og Jezabel, vel? Det er noen uhyggelige personer i bibelhistorien. Akan, han var Israels konge, kong over Nordrike, og Jezabel, hun var datter av kongen av Tyrus, eller Sidon, unnskyld. Så hun var en føniker, og faktisk talt så ble hun den ypperste prestinnen i Astarte-religionen den gang, for det var vanlig, ifølge International Standard Bible Encyclopedia, en veldig autorisert bibelleksikon, så står det der om Jezabel, at det var vanlig praksis blant føniserne å la kongedøtrene bli ypperste prestinnen i deres gudstjeneste. Så faktisk talt har vi her det eneste eksempel i hele Bibelen på en prestinne. Så er ingen andre steder. Eneste steder. Og det at Akan var konge i Israel, og giftet seg med en kvinne som var ypperste prestinne i den lokale religionen, det bød på problemer selvfølgelig. For her har vi det perfekte utgangspunktet for den perfekte stormen. For her har vi også stat-kirkerelasjonen klart og tydelig. Dette er en type på det som senere skulle skje i kirkehistorien. Når stat og kirke skulle slå seg sammen og terrorisere annerledes troende. Og du kan til og med lese om de åpenbaringen, de første brevene der, så står det i Tyra-brevet, det står om Jezabel, og en voldsom advarsel mot Jezabel. Og ikke nok med det, så kommer der inn på banen som heter Elias, og så sier han at nå skal det ikke regne mer.
Og så slutter det å regne i 1260 dager. Er ikke det forunderlig? Er det tvil om at her har vi en type? Vi har en type som trenger en antitype. Og kirkehistorien selvfølgelig er denne antitypen. La oss lese derifra Første kongebok, kapittel 16, vers 29. Akab, Omris sønn, ble konge over Israel i Asas, Judas konge, 38. år. Og Akab, Omris sønn, regjerte over Israel i Samaria i 22 år. Akab, Omris sønn, gjorde hva ondt var i Herrens øyne. Og så står det, mere enn noen av dem som hadde vært før ham. Så frafallet, det var liksom bare, det gikk bare nedover. Og som om det var for lite at han vandret i Jeroboams, Nebats sønns synder, tok han Jezabel, datter av Sidoniernes konge, et bal til hustru og gav seg til å dyrke bal og tilbede ham. Han oppreiste et alter for bal i det bals tempel han hadde bygget i Samaria. Akab gjorde også et astarte bilde, og han gjorde enda mer til å vekke Herrens Israels Guds harme. Han bar seg verre at enn noen av de konger i Israel som hadde vært før ham. Så her har vi virkelig et lavt nivå. Og senere så blir han jo selvfølgelig straffet for dette, men mildere enn sin kone. For hans kone, Jezabel, blir straffet på bestialsk vis, kan vi si. En av hennes tjeneste folk puffer henne ut av vinduet, så hun ramler ned, sånn som vi har sett i noen av disse her forferdelige ting som har skjedd i London og i 11. september. Ramler ned og slår hodet der, og når de lander på bakken, så er det et stort dunk, og kroppsdeler ligger i alle retninger. Og i dette tilfellet med Jezabel, så kom det hunder og spiste av henne. Og de fant ikke alle kroppsdelene til og med, når de skulle samle henne sammen. En forferdelig grusom død. Men det var den straffen Gud så hun fortjente. For hun fristet Israel til synd. Og hun er en skrekk og en advarsel for hele kristenheten. Og så er det at Elias utfordrer Akabs styreform og statskirkeoppsett ved å utfordre disse falske profetene i riket til Akan og Jezabel. Og det var mange slike falske profeter den gang. Og vi kan gå nå til første kongebok kapittel 18. Det ble sagt noe her. Var det noe viktig? Det stemmer det, ja. Så jeg hoppet litt frem. Ok, nå kommer det store slaget. Karmel på Karmelfjellet. Og det er jo legendarisk. Jeg behøver ikke å lese opp og si ned, for dere kjenner historien. Dere kjenner hvordan Guds sanne profet utfordrer alle de falske profeter. Og det var et mektig tegn, for de satte sammen dette her offringsalteret, og de fylte på med drivstoff der og alt mulig, og så ba de om at det måtte komme ild ned fra himmelen, for det var det som var testen. Og ingen ild kom, og de rev seg selv opp, og de danset rundt dette her. Ingenting skjedde. Og så kommer Elias, og så skjer det. Jeg tror de hev litt vann på også, gjorde de ikke det? For å gjøre det ekstra ekstremt. Og ilden kom og fortærte det. Og alle så hvem som var den sanne profet i Israel. Disse her 450, de var falske. Og mange av de sanne hadde blitt drept, terrorisert av Jezabel. Elias var den sanne profeten i Israel, og Gud han beviste det. Det som er motbildet, eller antitypen til slaget på Karmel der, det er det som vi kaller for Harmageddon. Og det har dere hørt.
I alle fall har Hollywood hørt om det. Så derfor burde vi også ha hørt om det. For vi ser jo veldig mye på TV og all den slags. Så Harmageddon, det er to forskjellige ord som er satt sammen. Og det er ikke noe sted i verden som heter Harmageddon. Det er et sånn et abstrakt sted. Og har, det betyr fjell. Mens Megiddo, det har med Megiddo-sletten å gjøre. Hvor de hadde mange militære slag i oldtiden. Så når du slår sammen fjell og Megiddo, for Megiddo var like ved Karmelfjellet, så får du den historien som vi har lest om her med Elias og de falske profetene. Og la oss gå til Johannes' åpenbaring og kikke litt på det Harmageddon. For Harmageddon, det betyr åndskampskrigen i den siste tid, like før Jesus kommer igjen. For da vil de onde og de gode krefter i denne verden støte sammen til tidenes konflikt, Harmageddon-slaget. Og i åpenbaringen kapittel 16, så kan du lese om det. Det er den sjette plagen, og det står om hvordan Gud vil samle hele verden til slaget på Harmageddon-sletten. Og vi vet at det har med det å gjøre som vi leste om Elias. For i kapittel 16 så står det her, i vers 16, og i verset, vi kan jo egentlig ta fra, la meg se på klokken her, vi kan jo egentlig ta fra begynnelsen på den sjette engelen, vers 12. Og jeg tror jo at vi ser nå at disse tingene begynner å falle på plass, og vi går imot det punktet at vi kan se det store slaget finne sted. Der står det altså i vers 12. Og den sjette engel tømte sin skål ut i den store elv Eufrat. Og du vet hvilken stor by som Eufrat går gjennom. Babylon, ja. Den går gjennom Babylon. Og vann i den tørket bort for at de der skulle ryddes vei for kongene fra østen. Og jeg forstår slik at kongene fra østen, det er faktisk talt de som forkynner de tre englers budskap. De forkynner de tre englers budskap. De forkynner det budskapet som går ut på at kom ut fra henne mitt folk. Akkurat samme som Kyrus, den gang 500 år før Kristus, når han omringet Babylon, og Belshazzar var da konge der, en ugudelig konge. Kyrus omringer det. Han stopper vannet inn, slik at soldatene inn til byen, slik at soldaten kan gå under i disse kanalene, og på den måten seire over babylonerne. Og på den måten så ble babylonerne og jødene fritatt dette tyranniske systemet som holdt jødene fast der, og Kyrus kunne sende jøder tilbake til Israel etter hvert, og etterkommende etter Kyrus. Så det var en redning for Guds folk, og det er den redningen som står her i den sjette plagen. For kongene fra østen og østen, Kyrus kom ifra østen, og han var en konge, og han ble kalt for Kyrios, som er herre, samme navnet som Jesus fikk. Så det er sånn klare paralleller her at det ikke er til å ta feil av. Og jeg så at det av dragens munn og av dyrets munn og av den falske profets munn kom ut tre urene ånder som lignet padder. Så her har vi altså spiritisme, og vi har all verdens ting kombinert her. For det var altså tre urene ånder som lignet padder. Du vet, vi har falsk tungetale, og så har vi sann tungetale. Og du vet, padden, de fanger byttet sitt ved tungen. Og når de først har fanget byttet sitt med tungen, så sitter byttet fast på tungen. Jeg vet ikke om det betyr det, men jeg synes det er en ting vi skal tenke på, for noen ganger så må vi gå til naturen for å finne hva forklaringen er på ting i Bibelen. Hvis ikke skriften selv viser det gjennom sola skriptura ved å sammenligne skriftsted ved skriftsted, så må vi gå til naturen og finne ut da, hva betyr det? For det er en normativ hermeneutikk å bruke når vi fortolker Bibelen. Det er noen ting i Johannes og Mang som ikke du finner andre steder i Bibelen i det hele tatt.
Og da er vi tvungen til å se hvordan disse forholder seg til andre elementer i naturen. Så står det der i vers 14, og det er forresten en satanisk treenighet som er beskrevet her i vers 13. Det er en antitese til de tre englers budskap i Johannes' åpenbaring kapittel 14. Det er de falske tre englers budskap som her er presentert. Og så står det her i vers 14, «For de er djevelånder som gjør tegn når de går ut til kongen over hele jordriket for å samle dem til krigen på Guds den allmektige store dag.» Harmageddon. «Se, jeg kommer som en tyv, salig er den som våker og tar vare på sine klær, så han ikke skal gå naken og de skal se hans skam. Og han samlet dem på det sted som på hebraisk heter Harmageddon.» Det som vår Herre prøver å formidle her, det er det at gå tilbake til Elias, gå tilbake til Karmel, så vil du få større innsikt i hvordan dette siste slaget vil utforme seg. Vers 17, og den syvende engel tømte sin skål ut i luften. Og hvorfor luften? Jo, for i Efeserbrevet så står det at luftens herre, det er djevelen. Og djevelen er den siste som vil bli fullstendig ødelagt i denne verden med de siste plager. Altså, djevelen selv tror jeg er litt redd når de er litt redd for selv å miste livet i disse plager. Men der står et eller annet sted hos en viss kvinne. Hun skriver at når vannflommen fant sted på Noas tid, så var til og med djevelen veldig engstelig. Hadde jeg lest det? Djevelen var engstelig da. Han var redd. Han var bange. Så her har vi det, og et annet sted står det om såkornet som blir sådd på fire forskjellige måter. Noe blir sådd på steingrunn, og så kommer fuglene og tar det vekk. Har du lest den? Ja, og hvem er fuglene forklart som? Satan, djevelen, ja. Han er luftens herre. Og gå til Efeserne kapittel 2, vers 2, og så vil du se der og andre steder også i Efeserbrevet. Og så står det videre her. Og en høy røst kom fra tempelet i himmelen, fra tronen, og sa, det er skjedd. Og vet du noe, det har blitt sagt før det. Det ble sagt ved skapelsen, når Gud hadde skapt, og han var fornøyd med sitt arbeide, så stod det er skjedd, det er fullbrakt. 4000 år etterpå, når Jesus hang på korset, så sa Jesus, det er fullbrakt, det er skjedd. 2000 år etterpå, så sies det her, det er skjedd når den syvende og siste plage faller over oss. Det er skjedd. Nå er det komplett. Nå kommer Jesus igjen for annen gang. Og så 1000 år etter det igjen, når alle syndere og synd og det forferdelige er brent opp, og når Gud skaper en ny himmel og en ny jord, så står det er skjedd. Altså for 6000 år siden, og så 4000 år etter det, 2000 år etter det, 1000 år etter det. Kan du se en struktur, eller? Det er en struktur, ja. Gud er en matematiker, og han er en strukturalist, sånn filosofisk sagt. Han har system og orden på sakene. Så det var altså Harmageddon-krigen. Og nå skal vi til Joels bok. For jeg holdt en tale over Joels bok for 30 år siden. Og jeg har faktisk ikke holdt noe tale etterpå om Joels bok. Og det var fordi at jeg da satt inn i forsamlingen, for jeg kunne aldri bli ferdig, jeg jamret på det. Og så satt jeg inn i forsamlingen, og det var i Skien dette her, vi hadde sommerkolportasje. Og det er en som heter Dagfinn her i forsamlingen, som også var der til stede, og kjenner vedkommende. Så rakk han opp hånda og sa han, Jørgensen, er du ikke snart ferdig nå? Og etter det så har jeg vært litt redd for å snakke om Joel. Men det er veldig spennende. Joels bok er på mange måter en apokalyptisk bok. Og når du leser Joels bok, så vil du se at i det første kapittelet i Joels bok, så står det hvordan Babylons hær nærmest har ødelagt det som er sannhet og rett lære, det som er flott og fint i blant Guds folk, slik at Guds folk de sørger virkelig, prestene sørger. Der er ikke noe mos tilbake, der er ikke noe korn tilbake. Alt er bare tragisk, det er mørkt og forferdelig. Aldri har verden sett en slik stor hær som har ødelagt så mye.
Det er et bilde på vår tid. Det er et bilde på hvordan denne krigen mellom godt og ondt er i sine avgjørende fase nå om dagen. I kapittel 1 i Joels bok så står det om hvordan den onde ødelegger gjennom sin tropp. Men hvis du går til kapittel 2, så står det om Guds motsvar, for Gud reiser opp et enormt folk i den siste tid, før Jesus kommer igjen en annen gang. Og det står det om i kapittel 2. For det står her, støt i basun på Sion, og blås alarm på mitt hellige berg. Vers 1, kapittel 2. Støt i basun på Sion. Og du vet det, før 1844, så ble det støtt i basunen mange steder i denne verden. Og vi vet at før den store forsoningsdagen, så ble det også støtt i basunen. Her er det altså et signal om at man må konsentrere seg, for nå er vi kommet til viktige tider. Støt i basun på Sion og blås alarm på mitt hellige berg. Det er budskapet som skulle gå ut iblant oss i dag. For vi sier jo alle som mener at Jesus kommer snart igjen. Og hvis vi sier det, så må vi også si at dyrets merke kommer snart. For dyrets merke kommer ikke etter at Jesus har kommet igjen en annen gang. Det kommer før. Og så sitter vi som om ingenting har skjedd, og ingenting vil skje. Og noen snakker ikke om det i det hele tatt, selv om de vet det står der i Guds ord. Jeg tenker på den siste dag, når jeg skal stå til ansvar for hvordan jeg har brukt min tid, og mine penger, og mine talenter. Men Gud er nådig og barmhjertig selvfølgelig, og det er det jeg lever på hver dag. Hvis ikke det var at jeg trodde at Gud er nådig og barmhjertig og en kjærlig Gud, så hadde jeg gitt opp for lenge siden selvfølgelig. Det går ikke an å jobbe seg inn i himmelen. Jeg har testet min natur, jeg vet hvor korrupt den er. Og du har sikkert også det. Ja, og du møter veggen, og du blir bare mer og mer frustrert. Og derfor har vi ikke noe annet vi kan gjøre enn å hvile i Kristus. Samle krefter. Konsentrere oss på å gjøre det som vi har gjort denne uka, komme sammen. Oppmuntre hverandre. Lese Guds ord. Være hyggelig og snille med hverandre. Og tenke på at det er følsomme mennesker som ikke alltid takler et hårdt ord. Favoritt, sitat hos Ellen White, det er i veien til Kristus. Der står det at Jesus såret aldri unødvendig en følsom sjel. Jesus såret aldri unødvendig en følsom sjel. Kan du tenke deg for en karakter? Kan du tenke deg godheten selv, kjærligheten? Kjærligheten i ypperste essens. Å, måtte vi få Jesus kjær. Alle som bor i landet bever, for Herrens dag kommer. Den er nær. Vers 2. En dag med mørk og mulm, en dag med skyer og skodde, utbrent over fjellene som morgenrøde. Et stort og sterkt folk, som det ikke har vært maken til fra fordums tid, og heller ikke siden kommer maket til gjennom årene fra slekt til slekt. Så dette er den største ansamling av Guds folk gjennom tidene. Og det vil finne sted. Og det blir motvekten til Babylon. Og det blir en krig mellom de som holder Guds bud og har Jesu tro, og de som ikke holder Guds bud og har kun en sentimental tro på Jesus. De kommer til å kollidere. Og må Gud hjelpe at du og jeg står på den riktige siden når den kampen skal utkjempes. Og den er ved å bli utkjempet as we are speaking, for å si det på engelsk. Vers 3. Foran det fortærer ild. Og du vet, Gud skal holde dom med ild, står det. Og det er ild som skal fortære mennesker i de 7 siste plager. Og efter det brenner lue, som Edens hage er landet foran det. Og efter det er som en øde ørken, og det er intet som slipper unna det. Det er et massivt evangelismearbeid som skal pågå her. Jorden skal fylles med kunnskap om Gud. Kristus og hans rettferdighet vil være vårt banner i de dager. Som hester er det å se til, og som ryttere løper de av sted. En hest, det er et lydig redskap.
Jeg har forståelse for at hvis du er god venn med en hest, så er den villig til å løpe ut fra et stup, hvis han som rir på den ønsker det slik. Hesten er så lydig, og det har vært ved siden av hunden menneskets beste venn. Og en hest i Bibelen er veldig ofte, eller flere ganger, assosiert med menigheten, med Guds folk. Og her har vi begrepet igjen, vers 5. Det lyder som larm av vogner når de hopper over fjelltoppene. Det lyder som når ildsluen fortærer halm. De er som et sterkt folk, rustet til krig. Folkeslag skjelver for det. Alle ansikter blir blussende røde. Der ligger mye symbolikk her. Som helter løper de av sted, som krigsmenn stiger de opp på murene. Murene, det er Babylons murer det er snakk om det. De drar frem hver sin vei og bøyer ikke av fra sine stier. Kan du se hvor godt organisert det er? Når du leser 5. Mosebok og 4. Mosebok, så kan du lese der om hvor fenomenalt godt Israel var organisert. Og Gud er ordensgud, og himmelen, det er orden på orden på orden. Og jeg har mye å lære, og du har også kanskje litt å lære der. Men når vi driver evangelisme, så må vi altså være strukturerte. De trenger ikke hverandre til side. De går frem hver på sin egen vei. Mellom kastespyd styrter de frem og stanser ikke sitt løp. Dette er cutting edge evangelism. Dette er evangelisme på det høyeste nivå. Og en dag så vil Gud samle oss slik at vi driver med effektiv evangelisme og ikke bare skyggeboksing. Vers 9. I byen vanker de om, og byen her, det er Babylon selvfølgelig. I byen vanker de om, på muren løper de, i husene stiger de opp. Her er det dør-til-dør-arbeid. Her er man inne og virkelig forteller folk sannheten for denne tid. Gjennom vinduene går de inn som tyver. Altså, vi må bruke alle muligheter for å være med og redde mennesker fra helvetes illen. Vi må bare gi oss over, slik at så mange mennesker kan bli frelst som mulig. For Gud har valgt oss og andre mennesker i denne verden til å lede mennesker til å bli Jesu disipler. Foran dem skjelver jorden og ryster himmelen. Sol og måne sortner, og stjernene holder opp å lyse. Altså, her er det apokalyptiske scener vi er konfrontert med. Og Herren lar sin røst høre foran sin fylking, for hans hær er såre stor, og sterk er den som fullbyrder hans ord. For stor er Herrens dag, og såre forferdelig. Hvem kan utholde den? Men endug nu, sier Herren, vend om til meg, med hele deres hjerte og faste og gråte og klage, og sønderriv deres hjerte og ikke i deres klær, og vend om til Herren deres Gud. Og så kommer det kjærlige budskapet her. For han er nådig og barmhjertig, langmodig og rik på miskunnhet, og han angrer det onde for en kjærlig Gud. Og han elsker oss så høyt, han vil ikke at noen av oss skal gå fortapt. Men det er en fare for at noen av oss kan gå fortapt. Og noen vil nok sannsynligvis gå fortapt, men jeg skulle jo ønske vi alle kunne gå til himmelen. Men du vet, hvis Gud tok alle mennesker til himmelen, så vil man fortsatt ha brandbiler og politivesen og skattemyndigheter og all verdens byråkrater. Ja, og lidelse og elendighet. Så Gud har valgt å rense det en gang for alle universet. Og vi har blitt de redskapet hans faktisk talt i universet, til å rense hele universet på 200 milliarder galakser. For all tid. Derfor er vi spesielle. Menneskene er veldig spesielle i den store kosmiske kampen mellom godt og ondt. Gud er kjærlig, han ønsker at alle skal bli frelst. På Mattesson-skolen for 25-30 år siden, så hadde vi veldig organisert evangelisme. Vi hadde noe som vi kalte for syvpunktsplanen. Er det noen som husker syvpunktsplanen? Ja, det er noen som husker syvpunktsplanen. Og da tok vi en by, for eksempel Kristiansund, Molde, Horten, så tok vi byen helt systematisk. Og så hadde vi et team med arbeidere, så på 7 forskjellige nivåer så fikk byens befolkning, så ble de konfrontert med adventbudskapet.
og Bibelens budskap. Det første var en sannhetskolportør som kom en gang hvert år og banket på døren. Altså, vi fullbyrdet det ikke, men det går an å fullbyrde denne planen. Selv om ikke vi fullbyrdet denne planen, så døpte vi mange mennesker. Vi døpte 10 stykker i Kristiansund og Molde, og det er Gud som gjorde det. Vi døpte 5 stykker i Horten, som var egentlig døden nær på det tidspunktet. Det var derfor vi kom der. Og selv om ikke vi fullbyrdet det 100%, så ga det enorm gevinst. Og det var en sannhetskolportør som banket på døren. Og så hadde vi en sunnhetskolportør, som også banket på døren en gang om året, og solgte sunnhetsblad og alt det der. Og så ga vi en brosjyre med bibelgaveplanen i postkassen, sånn en gang hvert halvår. Også en bibelbrevskoleinnbydelse. Og så gikk det også sånn med jevne mellomrom, for vi kunne jo ikke fortelle folk at dette var en adventistkonspirasjon. Ikke sant? Når de får den ene på døren og masse på, så visste de ikke at det var syvendedagsadventistene. Ikke det at vi gjør det hemmelig, men vi vil bare gjøre det på en myk måte og gjøre slik at mennesker får se lyset. Og så gikk vi fra dør til dør, og så hadde vi folketro. Så fant vi ut av hva de var interessert i, om de var interessert i historie eller matlaging eller hva det nå måtte være, så kunne vi finne ut av hvem som var interessert i hva. Det var det som var det ideelle. Så når vi hadde seminarer, så kunne vi sende invitasjon til de som vi visste var interessert i arkeologi, hvis vi hadde arkeologiseminar. Og så hadde vi jo selvfølgelig en offentlig møteserie. Og jeg spør deg nå, savner du de gode gamle offentlige møteseriene? Når vi leier et pent lokal i byen, og vi har store annonser, og lokalet er mørkt, og det er noen deilige lysbilder, og det er en fin atmosfære, og folk kommer strømmen inn, og det er ro. Hvor mange av dere har vært med på en virksomhet, og sett en virksomhet? Syns dere ikke det var ok? Skulle vi ikke ha mer av det? Vi skulle ha mye mer av det. Alle menigheter skulle ha en virksomhet en gang iblant. Noen her har aldri opplevd å være på virksomhet. For det er mange år siden vi sluttet med. Det var med Kjell Aune. Vi var de siste som holdt den typiske plattform-evangelisme-møteserien, tror jeg. Altså, man kan jo ha i lokale kirker, men det er ikke den der klassiske møteseriestiden, det som amerikanerne kalte for crusades. Det var noe spesielt det. Sant? Med kjempesvære annonser og god PR. Jeg tror Aune og meg selv, vi var de siste som hadde den klassiske møteseriestilen. Altså, jeg skal ikke forringe det som har blitt gjort i ettertid, men vi er sluttet med den gode gamle stilen, hvor vi starter mykt og ender opp veldig intenst med å sette folk på valg. Jeg savner det, og vi trenger det. Vi trenger å oppgradere oss på det punktet. Vi lever nå i nedtellingens tid. Det er 2 grupper, Laodikea og Babylon. Det er de synlige i denne verden. De usynlige, det er de 2 gruppene, den ene som holder Guds bud og har Jesu tro, den andre de som ikke holder Guds bud og kun har en sentimental tro. Vi vet at vi er kommet nå i den siste tid. For USA og Vatikanet, de gjør bevegelser i disse dager som er helt i tro med det profetiske ord, som vi kunne forvente skulle skje. USA er i dag verdens mektigste nasjon, største krigsmakt i historien, og de har snart like mye våpen som hele verden har til sammen. Slik at det er ingen som kan konkurrere ut USA, og spesielt ikke etter at Trump er kommet der. For han har sin filosofi og sine idealer, og han har jo intensivert dette begrepet med at Amerika skal være stort. Så det blir bare verre på det området. Og paven er sensasjonell, selvfølgelig. En første jesuitpave. Utrolig karismatisk. Og en klar agenda for fremtiden. Han reiser rundt og samler religiøse ledere. Og står der alltid midt iblant dem i hvitt. Og de står rundt han. Og han flørter nå med hele verden. Og det er ting, interessante ting som er ved å skje. Like før Jesus kommer igjen, så har vi fått vite ifra inspirert hold at det vil bli masse katastrofer i USA. Mye naturødeleggelse. Forferdelige lidelser over i USA.
Og vi har hørt fra disse inspirerte kilder at disse ulykkene, de vil bare bli mer og mer intens. Og folk vil skrike mer opp om at vi må følge Gud, vi må følge Gud. Og så begynner noen å si, og det gjorde de allerede etter 11. september, noen kristne derover, de sa, grunnen til at det skjer med oss, det er fordi at vi holder ikke Guds bud. Og man vil snakke mer og mer om at vi må holde søndagen som hviledag. Og du vet, når paven er så interessert i økologi og sånt noe, så er det fordi at man må ha en kjørefri dag, søndagen. Man må ha en sånn økologi dag. Når han er så interessert i familien, så er det fordi at familien må ha en dag. Og hvilken dag er det? Det er ikke lørdag, det kan jeg love deg. Det blir søndagen. Det er en strategi bak alle disse tingene. Disse katastrofene vil tilta. Og så vil folk rope opp, vi må følge Gud. Og så begynner de å følge denne falske hviledagen. Og så fortsetter ulykkene. Og så skjer det som skjedde med Akab og Elias. For Akab, når han så Elias, så sa han, Elias, det er du som er årsak til alle lidelsene her i Israel. Han fikk skylda for det. Men i den siste tid så kommer Guds folk til å få skylda. De som holder Guds bud og har Jesu tro. Den forhatte sekt kommer til å få skylden for disse tingene. For ødeleggelsene, katastrofene fortsetter. Selv om de begynner å holde søndag som hviledag. Men det først tror de at når sabbatshelligholderne, når de blir tvunget til å holde søndag, da kommer ulykkene til å opphøre. Og du vet, når Maria åpenbarer seg i denne verden for katolikker noen steder, så sier hun rett ut at grunnen til at det da kommer katastrofer og naturkatastrofer i denne verden, det er fordi at vi katolikker er ikke lydige til søndagsbudet. Det er en av de tingene, et av budskapene. Og vi går imot en veldig intens krig. Hele verden vil bli egget til fiendskap mot denne forhatte sekten. Og vi kommer til å stå alene. Og jeg vet det er noen i denne forsamlingen som ikke liker det jeg sier. Men jeg føler meg pålagt til å si det. For Jesus kommer snart igjen. Og hvis Jesus kommer snart igjen, så kommer dette til å skje før Jesus kommer igjen. Det kommer ikke til å skje etter Jesus kommer igjen. Derfor kommer dette til å skje ganske snart også. Så må Gud hjelpe oss. At vi er klare til å ta opp korset hver dag og følge Jesus, selv om vi måtte lide. For når kampen er over, så vil vi se en hånd der i det fjerne, som vil bli større og større, som vil se ut som en sky. Og fiendene til Guds folk, og Guds folk er samlet fra alle forskjellige kirkesamfunn, det er de som holder Guds bud og har Jesu tro. Fienden vil være akkurat som de hopper over oss og skal ta oss, hvis det får lov til å være blant de sanne. Og i det øyeblikket så ser de det på himmelen at Jesus kommer igjen. Og da vet du hvem som jubler. Da jubler de som er i den riktige flokken. Må vi få lov til å oppleve det, og juble, og løfte våre hender når Jesus kommer igjen en annen gang. Og Jesus, han kommer snart. Vi har mye å glede oss til. Vi må bare være tro. Jeg må være tro til den siste stunden. Tenk alt Jesus ga for oss. Han kom ned fra den ypperste himmel og kom her og ble forslått og hånet og latterliggjort og hengt opp på et kors. Døde for vår skyld. Tok din og min skyld på sitt legeme. Bar det der på korset. Stod opp ifra de døde. Som en foregangsmann for oss at vi også kan stå opp ifra de døde. Må Gud hjelpe oss, må vi være åpne i våre hjerter for det ånden ønsker å fortelle oss. Skal vi be? Kjære gode Gud i himmelen, i Jesu Kristi dyrebare navn, så takker jeg deg for ditt verk i denne verden. Jeg takker for at du har vært tålmodig med oss, og spesielt med meg, for jeg føler du har vært mer tålmodig med meg enn noen andre mennesker i denne verden. Og jeg takker deg for det, gode Gud. Jeg takker for at jeg får lov til å være med i en menighet. Jeg takker for at denne menigheten tror på de sanne punkter i Guds ord. Jeg takker for at det er mange andre sanne kristne i denne verden. Mange, mange, mange.
De fleste sanne kristne, de er i andre menigheter. Gud i himmelen, befri dem, befri oss, samle oss, slik at vi kan alle felles møte deg når du kommer i skyene. Velsign du ditt folk og velsign oss videre, for vi takker og vi priser deg i Jesu navn. Amen.